Ja, Per Morten, jeg står ved siden av kalven. Han ligger her. Jeg har gitt den to skudd nå. Det er han som driver og skuter. Jeg må prøve på. Hvis du hører meg, så tar jeg på telefonen. Det er tydeligvis med radio. Okay. Jeg hører deg fint. Jeg er på radioen, så det er helt bra her med meg. Er det elgkalven du har tatt? Det er elgkalven, ja. Så jævla bra. Hvor er det du står i nå? Jeg står 150 meter cirka fra tårnet. Cirka 150 meter fra tårnet nordover. Ja, jeg står her borte ved kalven, jeg er litt rande. Han er dev. Jeg tror jeg fikk perfekt, det var ikke langt den gikk, altså han gikk bare en 20 meter så datt den. Dette var helt konge. Der var ku og kalv sammen, så den kua, den gikk jo bare videre. Han fikk du skutt på? Ja, jeg brukte jo to skudd da, for jeg tok... Ja, jeg brukte to skudd, jeg, Per Morten. Jeg glemte å si gratulerer. Si takk for det, du. Mange takk.
Åh, fy faen, dette var konge. Helt klart.